Game over. Algoritmene overtar. Du hører Maren og Morten snakke om kunstig intelligens. I forrige podcast så snakket vi litt om Ada Lovelace og Alan Turing. Og nå så har du sagt at vi skal snakke om to andre storheter, Morten. Fortell. Ja, det er mange navn her. Og Ada Lovelace og Alan Turing, det er absolutt storheter innen algoritmeforskningen. Men ingen av de lagde noe egentlig kunstig intelligens. De lagde algoritmer, men enklere algoritmer, som hadde kjempeimpact i samfunnet, men allikevel enklere algoritmer. Og i dag tenkte jeg vi skulle snakke om to navn som kanskje ikke er så kjent for alle, men en av de heter Marvin Minsky, og en annen heter Frank Rosenblatt. Og dette var to forskere som jobbet mye med kunstig intelligens, noe litt før man var snakk om å kalle det kunstig intelligens, men også litt etter. Og det er i hvert fall en av de store pionerene i kunstig intelligens i den form at de lagde algoritmer og klarte å lære å plukke opp ting fra miljøet sitt, som vi snakket om for et par podcaster siden. Og jeg vet ikke om, har du sett den filmen 2001 Space Odyssey? Nei, det har jeg ikke sett. Det er blant annet en sånn, det er basert på en bok, og der er det en robot, en kunstig intelligensrobot som heter HAL 9000. Ok. Kjent robot, den er rød, og den begynner å ta egne valg, og så videre. Så i boken der, så er den algoritmen tilordnet en som heter Marvin Minsky. Så Marvin Minsky var en av de storheten innen kunstig intelligens, så stor at han falt inn også i populær litteraturen. Så når det var snakk om roboter i fremtiden og så videre, så var det helt sikkert at det var Marvin Minsky som hadde vært med og lagd den, for det var en av de virkelig store innen kunstig intelligensverden. Ok, så hva gjorde han for noe? Så Marvin Minsky var en matematiker som veldig mange var, som gjorde bidrag der, og han lagde en algoritme som han kalte SNARK. Han lagde en algoritme SNARK, og så jobbet han litt med den, og så ga han opp den ideen. Men historien til Marvin Minsky startet litt før, tenker jeg, fordi han er jo en stereotypisk, veldig smart person som kanskje hadde litt vanskelig med å finne hvor er det han passet inn i samfunnet. Ja. Altså, andre han snakket med var på helt annet nivå. Og Marvin Minsky tok blant annet noen IQ-tester i starten og fant ut at han skulle gå på en gifted school i Bronx, hvor han blant annet møtte Marvin Minsky møtte Frank Rosenblatt. Og så det Marvin Minsky gjorde, det var å lage en type algoritme, en type dataprogram, som kunne navigere i enkle labyrinter. Så hvis du tenker at du setter en algoritme i midten av en labyrint, og så kan du prøve å finne veien ut, og så kan du prøve å gå litt til venstre, gå litt til høyre, og så videre. Og den fungerte ganske godt, men den tok enormt lang tid å lære opp, og få den til å klare å skjønne hvordan den skulle komme seg ut. Så den, hvis man ga den nok tid, kanskje hundrevis, tusenvis av timer, så fant den veien ut, men den brukte veldig, veldig lang tid. Så i praksis var den liksom helt unyttig. Men han viste noen veldig spennende prinsipper, da, at det gikk an å lære på den måten. Men det som var forskjellen på den algoritmen og de tidligere algoritmene, var at han ikke da hadde programmert inn hvis du ser en vegg gå mot venstre, hvis du ser den andre vegg gå mot høyre, og så videre, men at den klarte å lære det seg selv. Men det Minsky fant ut var at det var en fin algoritme. Det var, fikk sikkert skrevet noen vitenskapelige artikler på det og så videre, men det var ikke veien fremover, tenkte han. Du hører Maren og Morten snakke om kunstig intelligens. Har du spørsmål til Maren og Morten, send en e-post til gameover@ua.no. Hans high school-kamerat, Frank Rosenblatt, gikk i de tenkte lignende. Han hadde også ideer om den type algoritmer som kunne lære å oppdatere seg, og bare med eksempler så kan vi da trekke ut relevant informasjon. Og det Frank Rosenblatt gjorde, det var å lage en algoritme som han kalte Perceptron, kalte han algoritmen. Og det var egentlig en fysisk algoritme, altså en datamaskin, som hadde 400 fotoceller. Og hver av de fotocellene var koblet sammen med andre fotoceller på en litt sånn avansert måte. Og så kalte han hver av de fotocellene for et nevron. Og så kalte han hver av de ledningene mellom fotocellene,
mellom nevronene for synapse. Sånne hjerneord. Mm. De gir kanskje noen sånne hjerneassosiasjoner. Ja, det høres jo kjent, ut som kjente ord. Ja. Og det var nok med vilje for å skape en nærmest kunstig hjerne i en sånn maskinpark. Da. Så bare masse fotoceller som man kan rebrande, kalle for nevroner og synapser og så videre. Og så gir det mye mer sånn hjerneinntrykk. Da. Så nå, da Frank Crossman lagde sin maskin, så solgte han det inn som en sånn nærmest kunstig hjerne. Perceptromaskinen var det sånn nærmest kunstig hjerne. Ja, det hørte så voldsomt ut. Nesten litt skummelt. Ja, nesten litt skummelt igjen, ja. Men det viste at den kunne gjøre ganske mye. Så hvis du for eksempel ga den bilde av noe, en mann eller en kvinne eller noe, så kunne den først, du kunne trene den opp til å skjønne at hvis du dyttet et bilde av en kvinne, så var det en kvinne. Hvis du dyttet et bilde av en mann, så var det en mann. Og med tanke på at dette er på begynnelsen av 50-tallet, så er det jo veldig, veldig imponerende. Det var, igjen, det var ikke skjermer eller tastatur eller noe. Det var sånn lampen kvinne da, som lyste. Oi. Der. Og han klarte å selge den godt inn, og i New York Times, den kjente avisen, så var det snakk om at denne perceptoren, algoritmen til Frank Rosenblatt, det var antageligvis noe som snart kom til å gå og snakke av bevissthet og tanker og følelser. Allerede og da, ja. Allerede da. Overhypet teknologi da. Og det var, Frank Rosenblatt synes jo det var kjempespennende, selvfølgelig. Så viste det seg at han skulle demonstrere denne perceptron-algoritmen til militæret. For hvis du kan kjenne igjen kvinne og mann, for eksempel, så kan du kjenne igjen mer militærfaglig relevante ting, sånn som sivilbil og militærbil. Hvis du kan skille mellom en sivilbil og en militærbil, så kan du kanskje lage autonome våpen. Amerikanske militære var kjempeinteressert i den typen algoritme. Da. Kanskje man kan lage autonome våpen og skyte bare biler i stedet for militærbiler i stedet for sivilbiler, for eksempel. Nyttig. Og det han gjorde var selvfølgelig å ta masse bilder av sivilbiler, og masse bilder av militærbiler. Og så prøvde han å lage de sivilbilene så like militærbiler som mulig. For eksempel maler litt grønne og litt kamuflasje, og gjerne med disse militærbilene motsatt. Og da han skulle demonstrere det til det amerikanske forsvaret, så var det en som spurte hvorfor er det sånn at alle disse militærbilene er tatt i skumringen og når det er litt mørkt og så videre. Mens alle disse sivilbilene er avbildet i lysedagen, på lysedagen. Ja, det var litt spesielt. Veldig spesielt. Da, altså, disse to bildene, militærbilene, var alle litt sånn mørkt og litt sånn overskyet og sånn. Men de andre var liksom helt klare lysedagen. Og det viste seg da, det var jo at Frank Rosenblatt hadde slurret litt med dataene sine. For det algoritmen egentlig gjorde, det var å klare å telle antall prikker, pikseler kaller vi det, i et bilde. Hvis det var veldig mange sånne mørke prikker, da ble det automatisk militærbil. Hvis det var veldig mange lyse prikker, så ble det automatisk sivilbil. Så egentlig så den ikke forskjell på bildene, men den så om det var lyst eller mørkt? Det så det var lyst eller mørkt, ja. Så det betyr at hvis du tok et bilde i mørket av en sivilbil, så ble det automatisk kategorisert som en militærbil. Ja, ikke sant. Så, da dette ble funnet ut, så var jo Frank Rosenblatt latterliggjort, nærmest. For det som var solgt inn som en nærmest kunstig hjerne som kunne løse problemet og få bevissthet og snakke og alt mulig sånt, viste seg å kunne bare telle antall prikker. Det var egentlig det den gjorde da, i praksis. Nå må vel ha sett det til selv, at han har sikkert sett det selv. Den klarer å finne noen mønstre, men det er telling av prikkene som egentlig betyr noe. Og det er en rekke, og da går disse prikkene eller pikslene på lyst og mørkt, ikke på farver og gjenkjenning generelt. Ja, i hvert fall veldig enkle mønstre, den klarer å se da. Mm. Og stort sett lyst og mørkt, som du ser da. Og denne nettverket av nevroner klarte egentlig bare å telle. Det var en tellemekanisme da. Veldig enkle sånne matematiske funksjoner vi klarte å gjøre. Og det tenkte Marvin Minsky, han andre personen som var tidligere venn med Frank Rosenblatt, at dette var noe vi kunne jobbe med. Det var noen potensialer i den, men så var det noen veldig sterke begrensninger. Så da Marvin Minsky skulle ha et sommerprosjekt, som han kalte Dartmouth Summer Project, sammen med blant annet en annen kjent person som heter John McCarthy, så inviterte han ikke Frank Rosenblatt til det sommerprosjektet. Og det som prosjektet var tanken om at man skulle lage kunstig intelligens. Plutselig begynte det å bruke ordet kunstig intelligens.
Ok. Grunnen til at de brukte ordet kunstig intelligens, det var mer at alle de andre ordene var tatt. Så kunstig intelligens var noe de kunne enes om, at i hvert fall det var det de gjorde. Allerede. Så dette var et nytt ord på den tiden? Det var ikke brukt kunstig intelligens før? Da var det ikke brukt kunstig intelligens. Så Alan Turing brukte ikke ordet kunstig intelligens, for eksempel. Men for å passe på at den typen algoritmer som så ut til å omfavne nesten alt, måtte ikke kalles for kybernetikk, for eksempel, for det var allerede brukt for noe annet. Mm. Ikke kalles for vision, for det var allerede brukt for noe annet. Mm. Så måtte gi det et nytt navn, og det var kunstig intelligens. Så det var ikke Marvin Minsky som ga den det navnet, men det var en som heter John McCarthy, som var venn med Marvin Minsky. Men da de i sommerprosjektet i 1955 skulle prøve å jobbe videre med hva er egentlig den kunstig intelligensen, så inviterte de ikke Frank Rosenblatt. Så allerede da så ser det ut som det er noen skurrer mellom disse to tidligere. Noen gnisninger der, ja. Så antageligvis så vites ikke om han ble sur eller ikke, men kanskje ble han det da. Mm. Men noen år etterpå så kom Marvin Minsky med en bok, sammen med en annen forfatter, som han kalte Perceptrons. Og da var det spikeren i kisten for Perceptron-algoritmen. Denne ja, kunstig nevralen. For denne boka kritiserte algoritmen til Frank. Ja, men snakket om både de store fordelene med den, mm, og de store ulempene med den. Og Minsky beviste sånn, med matematikk hva den kunne gjøre, og hva den absolutt ikke kunne gjøre. Og det var noen veldig enkle problemer som den ikke engang klarte å gjøre på den måten, uten å bygge den mye, mye større da. Og Perceptrons kom i 1969, og det var da starten på det vi kaller 40-årsnatten i algoritmeforskningen. For etter det så ble kunstig intelligens, og i hvert fall den biten som handler om nevrale nettverk og Perceptrons, og den biten som Frank Rosenblatt nesten ikke jobbet med. Det ble sett på som en sidespor i kunstig intelligensforskningen, med disse matematiske, statistiske teknikkene. Det var de som dominerte, mens den kunstige hjernen med Perceptrons og nevroner og så videre, det var ikke sett på som den første og viktigste kunstig intelligensbiten på nesten 40 år. Så etter 40 år så skjedde det mye mer, men det kan vi ta i en annen podcast, tenker jeg. Ja, det tar vi neste. Ja. Du har hørt podcasten Game Over med Maren og Morten, produsert av Universitetet i Agder.